Å, faen altså. Jeg hater å gråte. Det er liksom så vondt. Det er liksom så bare sånn, når man blir forelsket av feil menneske, liksom. Det er skikkelig dritt, fordi du vet du ikke kan... Du kan få det, men du vet at det kommer mer negativt med det enn det bra, liksom. Hallo alle sammen, og velkommen til enda en episode av Flyfylla. Jeg sitter her alene i dag, fordi, for å være helt ærlig, motivasjonen min for alt egentlig, det siste har ikke vært sånn kjempesvær. Ikke for å skryte på meg det, det har den ikke. Så jeg egentlig hadde helt glemt, ja, å fikse noe gjest til denne episoden her. Men vi fikser det, vi. Vi har gjort dette før, vi, to ganger. Snakke alene, og i dag så har jeg et tema på episoden, som er kjærlighetssorg og kjærlighet og sånt. For jeg tror, eller jeg har i hvert fall fått veldig mye hjelp fra å høre om andre som har snakket om det, hvis jeg sitter i en situasjon som har vært sånn. Jeg er litt sånn dag to-fyllesyk, for å være ærlig. Jeg var faktisk på en date på lørdag, spilte minigolf og drakk og... Endte opp på Heidis og møtte venninne mine, og ja, så det, jeg har fortsatt litt fylleangst, jeg har fortsatt litt, ja, fyllegreier, så da tenker jeg, ja, altså, det her går jo så dårlig, bare hør på meg. Ok, kjærlighet og kjærlighetssorg. Jeg kan først liksom snakke litt om når jeg har hatt kjærlighetssorg, eller liksom om kjærlighetslivet mitt. Da, kanskje. Jeg har hatt ganske, eller jeg har liksom basically bare vært i toksike forhold og relasjoner. Heldig. Og jeg føler alle jenter er sånn, jeg har trust issues, men jeg har på ekte trust issues. Ikke sånn at, jeg kan ikke stole på noen, det bare skjer i huet mitt at kroppen min trekker seg unna automatisk og ja, jeg synes det er vanskelig. Det er en av grunnene til at jeg går i terapi også. Altid vært egentlig en kjæresteperson. Har alltid hatt kjærester og sånt, frem til den siste jeg var i, som var i 2018. Etter det så har det ikke vært noe. Altså, null og niks. Jeg har ikke holdt på med noen en gang. Det har aldri kommet lengre enn å liksom snakke med folk og kanskje ligge med dem, eller ikke det en gang. Altså, det går... Jeg kommer meg aldri videre, fordi jeg er ikke interessert. Jeg klarer ikke å bli interessert nok, om din mening. Jeg har blitt helt sånn, switchet helt måten jeg opererer på, egentlig. Som er veldig rart, fordi jeg har alltid vært, jeg er veldig trofast. Det er jo en av ressursene mine, å være trofast. Men jeg er kanskje litt for trofast, på en måte, til jeg setter folk foran meg selv, at det sårer meg, som jeg gjorde tidligere i hvert fall. Så jeg føler jo at jeg gjør en crime, bare at man liksom, la oss si man er på noen dates da, og så kanskje man ender opp på byen, og så møter man et annet menneske da, og så kanskje man synes det er interessant, og så jeg føler jeg gjør noe, jeg føler jeg er utro når jeg gjør sånne type ting, selv om jeg ikke er låst til noen ting. Og jeg har liksom prøvd å finne ut av hva det har gjort med meg, og det er liksom, kort fortalt, Det siste relasjonen min var bare helt... jeg fortsatt har følelser for fyren, selv om han så langt ifra fortjener det. Han kan gi noen stikkord. Jeg vil egentlig ikke snakke så mye om det, fordi at jeg pleier å få meldinger med en gang, så fort jeg snakker om det, selv om jeg ikke nevner noen ting personlig, eller beskriver fyren eller noen ting. Men det var mye manipulerende. Ja, dere skjønner, jeg klarer ikke å snakke i dag. Som sagt, jeg er fortsatt hangover. Manipulerende, toksik, mangel på empati, for meg i hvert fall. Vondt, skal jeg si, det var bare... Ja, og det er, sånn, det er jo ikke det at... hvis en person bare har negative sider, så er det jo ikke sånn at man blir, eller i det hele tatt blir keen eller forelsket i personen. Altså, det er jo fine sider ved mennesket også. Det er liksom bare det at... Som regel så klarer man å fake til at noe er bra, og oppføre seg fint frem til
Ja, det var lite det jeg følte da, at personen var veldig sånn lovebombing til personen bare kanskje ikke ble, var interessert i meg lenger, eller ikke, eller altså skjønte at jeg var der, jeg vet ikke. Og da ble det liksom bare, det ble et halvete, det det verste jeg har vært i noen gang. Og det min erfaring, og det må jeg få lov til å synes. Så det har vært veldig vanskelig etter det, fordi at jeg var så forelsket i han, og jeg bare kjenner det nå av å snakke om det, at jeg får tårer i øya, liksom, fordi jeg forstår ikke hvordan et menneske som ikke setter pris på deg skal få så mye kjærlighet tilbake. Hvorfor gjør man det? Jeg har ikke sett dette mennesket på 2 år. Frem til i sommer så jeg han, og det gjorde så jævlig vondt at alt kom tilbake, og jeg tenkte, ah, hva faen, nå har jeg jobbet så hardt med meg selv, liksom. Nå har jeg prøvd så hardt å liksom komme meg over han, og jeg var sikker på at jeg var over han. Det var jeg jo ikke, da. Da har jeg liksom kommet på nytt tilbake, jeg har drømt om han, det ødelegger jo. Bare den følelsen av at man vet man ikke er trygg, fordi personen setter ikke pris på deg i det hele tatt. Personen vil egentlig ikke ha deg. Vil bare ha deg der for, jeg vet ikke, alle andre rundt, eller at det er trygt og enkelt. Mens du er dødsforelsket, liksom. Og det er, men det er trygt. Altså, det er så lett å gå tilbake til det, fordi det er trygt i gåseøynene, fordi man har åpnet seg opp, man har vist sine sårbare sider, og det er i hvert fall sånn med meg, at da er det trygt, fordi at personen har sett hele meg, uansett om han sitter og ler av meg når jeg gråter, eller sier dra hjem, eller slutt å grine, så altså, det er helt idiotisk. Før det så har jeg heller ikke hatt noe bra forhold til gutter, eller sånn. Det har jo ikke vært noen bra relasjoner jeg har vært i. Jeg tror liksom det bare er at man har vært skikkelig umoden, og gutter liksom ikke har lært hvordan man skal behandle jenter, virker det som. Veldig mye sånn fra liksom ungdomsskolen og sånt, at veldig sånn toksike ting, at de blir sjalu hvis jeg har guttevenner, sånn type ting, eller så. Jomfrudommen min, han lå jo med halve vennen min etter på meg, og dumpa meg etter vi hadde ligget, man føler seg jo ganske brukt da. Flere som har liksom ligget med meg for å gjøre eksen sjalu, man føler seg også brukt da. Jeg føler ingen jeg har vært med har satt ordentlig pris på meg, bortsett fra den ordentlige eksen min, som jeg var sammen med i 2 år, som var lenge før den siste relasjonen min da. Han følte jeg, selv om det, altså, det var et sånt gammelt ekteparforhold, og det var, altså, det var ikke noe bra det forholdet der heller. Det er liksom ikke det som har svaret på perfekt. Langt i fuckings fra. Men han er det menneske jeg har følt at har ordentlig elsket meg, og har satt pris på meg, og faktisk har ville tatt meg. Jeg har ikke følt at noen andre har egentlig vært keen på meg på den måten. Så ja, kjærlighetslivet mitt, det er veldig ikke eksisterende. Det har det ikke vært siden 2019, liksom. Eller 2018, blir vel slutten av 2018, jeg vet ikke. Altså, denne relasjonen var jo rundt den tiden der, og varte vel et år, og liksom etter det, du vet, man klarer ikke å holde hendene fra hverandre. Man må liksom møtes igjen, og man klarer ikke å slippe. Og det var så mye greier rundt det også, og det, liksom, det har vært så mye greier, så jeg endelig liksom følte at nå får jeg space, nå kan jeg komme meg over det, men så har jeg heller bare lagt skjul på følelsene mine, og ikke liksom forstått hvor mye, altså det er så jævlig dritt det, å være så forelsket et menneske som du vet at du ikke kan være med, som du vet behandler deg dårlig, som du vet ikke fortjener deg. Åh, fy faen, det suger så jævlig. Jeg følte også når jeg gikk igjennom det, kjærlighetssorgen og svike, og det å liksom skulle løfte meg selv opp igjen, for jeg var så psykisk nedbrutt etter den relasjonen der. Følte jeg kunne ikke si noe til vennene mine heller, fordi hva hvis vi skulle bli, på en måte, komme sammen igjen? Hva hvis jeg bare faktisk har tenkt feil? Jeg stolte jo ikke på meg selv og mine følelser i det hele tatt. Så ingen egentlig visste hvordan jeg hadde det da. Det var jo før liksom, jeg begynte å komme meg litt videre at jeg fortalte folk det. Og det er jo min skyld da at ingen egentlig helt forstår hvordan det føles inni meg, men det er det vondeste jeg har opplevd. Det er så vondt fortsatt, liksom. Faen, og liksom bare, jeg synes det er så dritt. Jeg synes det er så skikkelig dritt hvordan mennesker bare kan være så slemme med deg, og liksom bruke snillheten din så jævlig feil. Sorry, jeg blir helt, det er absolutt den vanskeligste tiden i livet mitt. Mye fordi jeg har liksom ikke fortsatt ikke kommet meg etter det. Og
Det bare så synd når man havner I noe, og man mister seg selv, og man klarer ikke å dra før man liksom får beskjed fra noen at du fortjener ikke å ha en sånn hverdag, liksom. Og jeg synes også det vanskelig å snakke om, fordi at jeg føler at når jeg skal snakke om det, så det ikke min erfaring. Jeg føler alltid at jeg må liksom trå forsiktig, fordi at det et annet menneske involvert I det. Og jeg sier jo selvfølgelig bare min side av saken, eller jeg sier ikke så mye engang, det liksom bare hva jeg har opplevd. Men likevel så føler jeg at personen liksom, personen har sendt meg meldinger hver gang jeg bare har nevnt noe som jeg har vært I et toksikt forhold, liksom. Så får jeg en melding. Og jeg, altså, jeg føler man må ha liksom, man må liksom få lov til å snakke om erfaringene sine og følelsene sine uten at det overtramp på et annet menneske. Altså, det her det som har skjedd, liksom. La meg få snakke om det, la meg få hila, la meg komme meg videre. Jeg blir så jævlig irritert over det her, fordi det liksom, det ikke bare liksom, for meg så ikke det her liksom bare en kjærlighet som, som man liksom bare slo opp. Og det var sånn, altså, vi var aldri sammen en gang. Det bare, det har bare fucka meg så jævlig opp I huet mitt, liksom. Den relasjonen der, og faen, altså. Jeg hater å gråte. Det liksom så vondt. Det liksom så bare sånn, når man blir forelsket av feil menneske, liksom. Det skikkelig dritt, fordi du vet du ikke kan, du kan få det, men du vet at det kommer mer negativt med det enn det bra, liksom. Og jeg har skikkelig problemer med å stole på meg selv fra før. Jeg har kjempeproblemer med å tro at jeg bra nok. Og når et menneske liksom bare viser sånn, nei, du faen ikke bra nok, det noe galt med deg hele tiden, du må bli bedre, du må gjøre det bedre. Og det så vondt, og liksom, etter det der, jeg trodde så lite om meg selv. Og det suger at jeg sitter her nesten 4 år etter det, og fortsatt gråter over det, liksom. Det så sykt hvordan mennesker har på en måte kontroll over hverandre, eller makt over hverandre. Jeg hadde bare aldri, jeg hadde aldri opplevd å føle det sånn for noen I hele mitt liv. Det var helt fantastisk, liksom. Og det føltes så rett på meg, da, bortsett fra at behandlingsmønster ikke var så veldig bra. Men det føltes bare ut som at det her akkurat det jeg ønsker meg. Når det var fint. Det vanskelig å forklare det, faen. Det her var jo egentlig litt av, liksom, poenget med den podcasten her, å kunne være så ærlig, men liksom så fort et annet menneske og sånt, så blir man så stresset. Og så jeg litt sånn, men jeg vil jo ikke noen gang ha egentlig kontakt med han igjen, sånn egentlig, og jeg vil jo ikke noen gang se han igjen, og jeg vil ikke ha han I livet mitt, så hvorfor skal jeg bry meg? Hva han tenker? Jeg vil bare bli ferdig med det, jeg vil liksom bare slutte å tenke på det, jeg vil slutte å føle på det, jeg vil bare bli ferdig med det, og jeg håper ikke han hører det her, og ser at jeg fortsatt sitter og føler på det her, fordi fy faen, jeg trodde han hadde koset seg. Det var ikke meningen at det skulle bli sånn. Det var ikke meningen at jeg skulle sitte og grine. Faen. Jeg vet ikke hva som skjer I dag, jeg tror jeg bare veldig følsom I dag. Jeg vet ikke hvorfor, men nå, poenget var bare egentlig å fortelle dere om mitt kjærlighetsliv, hva jeg har opplevd, og sånn at dere kan få liksom en sånn bakhistorie på hvordan jeg kommer til å svare på spørsmålene. Det var egentlig poenget, og så sitter jeg her and crying my eyeballs out, liksom. Jesus Christ. Altså, jeg glad jeg spiller inn den her på en jævla mandag, sånn at Den skal ut I morgen, så jeg ikke har tid til å tenke på hva jeg har sagt. Den må bare komme seg ut. Faktisk. Da tenker jeg vi kan svare på litt spørsmål. Sorry. Nei, man skal ikke si unnskyld for følelsene sine. Det her faen. Og det ikke meningen at dere skal si synd på meg. Det ikke meningen å legge det frem som en jævla pick me girl som sånn, herregud, I'm a broken girl. Liksom, ikke. Det her liksom vært en del av meg som jeg holdt så langt inne. Fordi jeg har ikke villet at noen skulle se. At det her fortsatt, jeg går fortsatt og føler på det.
Og det så, for faen, det så jævlig dritt. Det så ufortjent. Det personen det gjelder, som faen meg fikk det han ville han. Helt sikkert han sitter hjemme og tenker, åh, for en glede, liksom. Jeg bare, nei, nå må jeg slutte, men jeg liksom bare, da, nå vet dere liksom, at det, jeg sitter fortsatt med en, hva skal jeg kalle det, en kjærlighetssorg overfor meg selv, og den relasjonen, og hva som kom etter, og hva som skjedde. Det. Altså, hele den relasjonen der har... Har liksom, jeg sitter og føler på det enda, og det 4 år siden det snart det begynner å nærme seg 5, liksom. Så da starter vi med litt spørsmål her, sånn at vi kan slutte å sitte og sippe så jævlig. Har du troa på kjærligheten? Kjenner selv at jeg nesten har mistet den, men nekter. Altså, det et jævlig godt spørsmål, fordi jeg har jo troa på kjærligheten. Faen. Og jeg har veldig sånn troa på at det ikke noe du kan liksom... Jeg tror ikke at man kan bygge det opp med et menneske hvis man ikke allerede seksuelt tiltrukket av hverandre, eller noen ting. Jeg føler sånn, man bare vet det, eller i hvert fall det jeg føler, det det jeg tror, at man sånn, man bare, det et eller annet gnist med et menneske som bare, fordi jeg kan ikke være sammen med et menneske jeg ikke seksuelt tiltrukket til, og omvendt liksom. Det sånn, det går ikke for meg. Og jeg vet ikke, jeg har jo datet litt, eller jeg har prøvd å date litt, jeg har liksom ikke kommet noe, jeg har ikke fått noe ut av det, jeg har egentlig bare følt at jeg må sende meldinger og si liksom, sorry, jeg kjenner ingenting, og så skylde på at jeg fucking har liksom, jeg ikke klar, og jeg tror oppriktig at jeg ikke klar for noe. Fordi det ikke noe disse jeg har vært på date med, eller de folk har jeg liksom prøvd å bli kjent med på den måten, det ikke noe de gjør feil, det bare med en gang du kommer litt for nært, så føler jeg meg presset opp etter en vegg, eller jeg føler meg kvart, fordi det blir for mye for meg, og det ingenting som skjer. Eller sånn, det ikke noen forventninger annet enn at jeg tror det, eller jeg føler det, og så tror jeg overtenker det så mye at jeg dytter det vekk. Og jeg føler jo ingenting for dem, så sånn, de burde bli dyttet vekk egentlig før, men det vanskelig, jeg har liksom, kjærlighet for meg har forandret meg så eller forandret seg og meg så mye, at før så var det mye lettere å få kjæreste, fordi det var liksom ikke noe seriøst, men nå det en skikkelig big deal, sånn, det skal være helt riktig for meg, hvis jeg skal få meg kjæreste, siden jeg er så selvstendig og så, liksom vært så lenge alene, og trives veldig med det, så hvis noen skal komme inn i livet mitt, så skal det kun være bare bra, jeg skal ikke sitte og liksom, jeg skal ikke tenke engang på å like henne, eller like henne ikke, fordi da liker henne ikke, sånn, skjønner du? Men om jeg tror på det, ja, jeg har jo det, men jeg bare, jeg tror på at det kommer. Jeg bare har ikke tro på at det kommer nå, liksom, de neste året. Jeg har ikke tro på det i det hele tatt, for jeg tror det har veldig mye å si på meg selv også, om jeg jobber med meg selv, om jeg faktisk blir trygg i meg selv, at jeg forstår meg selv og forstår hva jeg føler, og liksom godtar meg selv, tror jeg kjærlighet og alt, liksom kjærlighet, jobb, venner, alt kommer mye lettere. Så akkurat nå så er jeg bare veldig opptatt av meg selv. Jeg er veldig god på, altså jeg vil ikke såre noen. Og det derfor jeg heller ikke tør å date. Og det sånn, de trenger ikke å bli såret engang, det bare jeg som sitter hjemme og er kjempestresset for det, liksom. Fordi jeg føler at med en gang man liksom drar på flere dates, så blir det en greie, og da blir jeg så jævlig stresset at jeg klarer ikke å slappe av, jeg klarer ikke å føle, jeg klarer ikke å... Jeg vil bare vekk, liksom. Det blir alt for mye. Hva faen er det med det spørsmålet å gjøre, liksom? Herregud. Beste tips for å komme seg videre. Ok, nå skal jeg ta det jeg har brukt selv. Altså, det sånn... Det aller beste er egentlig bare å fjerne personen på telefon og... på Snap og liksom alt, bare liksom fjerne, ikke ta kontakt, sende meldinger til venninna di, i stedet for å sende dem til han eller hun, eller dem. Det hjelper også liksom, fordi en ting jeg gjorde feil var å dra på fester og sånne type ting, der hvor jeg visste han var, fordi at det var venngjengen min. Og det gjorde jo bare verre for meg, men sånn, altså skal man holde seg hjemme, fordi man, ikke sant, man har jo lyst til å liksom være sånn, du fucker ikke med meg, jeg kommer, men det ble jo bare verre av det, så kanskje liksom prøv å holde avstand de gangene du kan og vil. Jeg tror også
en ting som hjelper å komme seg videre å liksom, man trenger ikke å kaste seg inn I et nytt forhold med en gutt. Man trenger ikke å liksom kaste seg inn I et situationship med en eller annen jente eller gutt. Eller liksom, ikke gjør det, fordi du kommer bare til å tenke på personen når du med en annen. Hvertfall for min del. For noen så funker det. Men det funker ikke for meg. Da blir jeg bare veldig emosjonell ustabil. Og det går utover et menneske som ikke har noe med det her å gjøre, liksom. Skriv ned ting på notatet, tillat deg selv å føle på det. Godta at det lov til å føle på det. Og som jeg har sagt tidligere, at en kjærlighetsår kommer ikke til å gå liksom høyere, altså liksom sånn bedre og bedre og bedre og bedre, og kun det. Det kommer til å gå bedre, og så kommer det til å gjøre jævlig vondt igjen, og så kommer det til å gå bedre, og så gjør det jævlig vondt igjen, og så gjør det vondt igjen kjempelenge, og så går det litt bedre, og så kanskje du har det vondt igjen. Det kommer til å gå liksom I opp- og nedturer hele tiden, men til slutt så kommer det til å være jævlig store mellomrom, eller mellom disse forskjellene I følelsene og humøret, og så til slutt så det bare borte, uten at du legger merke til det en gang. For noen hjelper det å ta en samtale med person. Så bruk venninne dine, bruk familien din, bruk det du har rundt deg, og gjør ting som får deg til å føle deg glad. Hold deg litt opptatt, liksom. Hva tenker du om måten relasjoner dannes I dag med tanke på toxic mind games, utroskap, og så videre? Jeg synes at det helt fucka hvordan det nå. Altså sånn, helt seriøst. Man vet ikke, altså det normalt å dra ut på byen og ligge sammen, Men så det også normalt at det kan bli en fast greie, men så da, det helt greit også å ligge med andre mennesker igjen. Men, altså, jeg skjønner det ikke. Hvis man skal møtes flere ganger, burde man ikke kanskje snakke om det, liksom sånn, jeg skjønner det faen ikke. Noen blir alltid såret. Mind games, hva faen? Altså, ta den bolle, det dritt kjedelig, det ut. Altså, hvem gjør sånn? Utroskap også, kjempenaturlig. Det finnes jo så mange grader av utroskap på, men jeg føler bare at alle utro, jeg. Sånn, jeg blir nesten sjokkert om jeg møter et kjærestepar som liksom aldri har vært utro. Jeg føler at alle det. Altså, ikke alle, men dere skjønner. Jeg føler at vi har blitt en sånn generasjon som egentlig skal klare oss selv, men samtidig så klarer man seg selv, så man må ha noen. Jeg skulle ønske at kjærlighet var sånn som før I gamle dager, hvor man skrev brev, faktisk. Fant på litt mer ting og liksom, ja. Og de var mye mer ærlige også på hva de var ute etter, sånn. Jeg bare skjønner ikke, altså. Hvordan kommer seg videre fra noen du fortsatt har følelser for? Altså, jeg sitter jo her egentlig med samme greia. Altså, jeg vil jo... Jeg vet ikke om jeg fortsatt liksom har følelser for han, eller om det bare liksom den... Den fake relasjonen. Den følelsen jeg følte på, altså at jeg vet ikke om jeg faktisk har følelse for han, eller om det bare hele greia som gjør fortsatt vondt, liksom. Jeg vet ikke. Men jeg ganske sikker på det, for når jeg møtte han I sommer, helt random, så det var liksom vekka noe I meg, liksom, som fikk meg til å liksom være sånn, en øl til, og jeg hadde blitt med han hjem, lett, uansett, altså, uansett hvordan jeg har sett det der fra et helt annet perspektiv nå, hvor det har gått så lang tid, uansett. Helt fucka. Så jeg vet ikke. Hvordan man kommer seg videre egentlig, det vel egentlig bare, det det jeg prøver på å liksom anerkjenne at jeg føler det sånn. Men jeg vet liksom ikke helt hva mer jeg skal gjøre. Jeg har prøvd alt, jeg har brukt flere år på det her, jeg har kommet meg egentlig videre. Jeg tenker ikke så ofte på det, men noen ganger når jeg kommer litt for nært noen, eller at jeg kanskje på dates, eller, så kommer det tilbake, og jeg tenker på han, og det gjør vondt. Og det har vært, spesielt vært vondt etter at jeg så han nå etter 2 år. Og det vondt at folk ikke forstår det, liksom. Åh, liksom, jeg vil bare få det bort fra huet mitt. Så hvis noen har noen tips til hva jeg skal gjøre, og den som spør deg spørsmålet, så gjerne hjelp til, fordi jeg aner ikke hva mer jeg skal gjøre, liksom. Nei. Spør du meg, så spør jeg deg. Jeg har ikke peiling, jeg jobber med det. Det 5 år siden min eks var utro. Jeg har enda ikke healet. Hvordan? Altså, jeg kjenner meg veldig igjen, fordi samme med min relasjon så lå jo han også med en annen på kryggen min. Og jeg tror bare det at når man liksom så forelsket I noen og så glad I et menneske, altså jeg elsker noen egentlig, og de velger noen andre framfor deg en kveld, og har sex med dem, det føles så dritt, og jeg tror
det bare vondt, fordi altså, det bare vondt å bli valgt bort. Det vondt at et annet menneske vil være med noen andre enn deg. Fordi du gir jo dem alt, hva det du gjør feil, og så går man rett i forsvaret her, sånn, hva det jeg gjort feil? Hva det jeg ikke gir nok av? Hva det jeg skal, hvordan kan jeg endre meg for han? Det ikke det det handler om. De folka som utro har et ekstremt bekreftelsesbehov. Det har ingenting med deg å gjøre. Jeg tror bare at det tar lang tid å hile fra utroskap og det å bli psykisk nedbrutt fra en relasjon. Mye fordi at veldig mange mennesker tenker veldig mye på hva andre mener. Og altså, sånn som meg, jeg people pleaser, og jeg veldig sånn fikser, jeg skal fikse mennesker. Jeg har så mye respekt for en partner, at jeg bare mister sjel og mening. Jeg bare gjør alt det partneren vil at jeg skal gjøre, eller jeg har gjort det, blitt helt bikkje. Når du da har liksom blitt oppslukt så i et menneske, og mennesket sviker deg på den måten at man utro, eller man bare generelt sårer deg, eller sviker deg, det tar lang tid å komme seg opp fra det der, fordi det liksom ikke bare deg det gjelder, liksom. Det sånn du får bekreftelse i gåsøgne fra et annet menneske at du ikke bra nok. Og jeg tror at sånt kommer til å ta lang tid, altså man kan deale med det der i flere år. Og uansett om man har vært kjærester, eller man har vært eksklusiv, det like jævlig uansett, fordi det dere to. Og du føler noe for et annet menneske, og mennesket velger noen andre. Det gjør vondt som faen. Jeg tror det man kan gjøre er å jobbe med seg selv. Liksom, jobbe og heale sin inner child, og heale, liksom, heale seg selv. Man må slutte å tenke på alle andre rundt. De har ikke noe med det. Det handler om deg, og hva du føler inni deg. Veldig mye spørsmål om hvordan komme over her, men komme over å være forelsket i bestevennen sin, hvordan? Har det noen gang slått deg at du kan spørre han, eller hun, eller dem, om de føler det samme? Så slipper du å komme deg over det, for det kan være gjensidig. Folk jævlig flinke til å skjule at det gjensidig. Folk kjempeflinke til å skjule følelser. Altså, man bare lærer seg det. Du skjønner, av den generasjonen her, og dette samfunnet. Uff. Så jeg ville egentlig bare spurt, ja, om personen kjenner samme for deg, og hvis ikke, så tillater jeg selv at det kommer ikke til å ta, det kan ta så lang tid det tar. Og sånn er det bare. Kjærlighetssorg er den mest, jeg synes man snakker så lite om kjærlighetssorg, eller man tar ikke kjærlighetssorg så alvorlig. Det liksom, kjærlighetssorg er så jævlig, vanlig, men det også så jævlig vondt, og det kan komme så mye med det i tillegg, det kan komme psykiske lidelser av det, liksom fysiske skader. Kjærlighetssorg er det mest vanlige man opplever av vondter, men jeg synes ikke det er nok som snakker om hvor jævlig, jævlig, jævlig vondt det er, og hvor ødelagt man kan bli av det. Ok, hva er ditt kjærlighetsspråk? Jeg vet ikke hva jeg er nå, men jeg har vært veldig på det med å gi tjenester. Det er liksom måten jeg viser kjærlighet på. Fordi jeg er veldig dårlig til å ta initiativ, til å være fysisk, sånn i starten liksom. Jeg er veldig redd for å gjøre noe feil bare. Jeg er veldig redd for å drite meg ut. Jeg er veldig redd for å bli avslått. Så jeg er veldig dårlig på å være fysisk, og jeg har også liksom, det har jo vært fra at man har hørt at slutt å klenge så mye, og man liksom, man har blitt avslått når man egentlig liksom har vist kjærlighet, og så blir man jo helt ødelagt av det, og tenker sånn, alt jeg gjør er feil. Men jeg har vel gitt tjenester, fordi det har vært veldig sånn, lett for meg å gjøre, kjøre folk, betale, fikse noe, altså, sånne type ting da. Og det jeg liker å få er jo fysisk og tid. Altså fysisk nærhet og tid. Fordi, altså det betyr mye for meg liksom, at noen vil bruke tid på meg, at noen vil holde rundt meg. Men nå er jeg bare litt sånn, vil ikke ha det. Altså akkurat nå så er jeg bare så dårlig sted med å kunne være med noen. Altså jeg er ikke klar for det. Så det er litt vanskelig også å sette meg inn i det på en måte. Har du noen gang opplevd utroskap? Altså, ja, på en måte. Eller, altså, vi var jo ikke kjærester, men vi var også liksom enige om at det var deg og meg. Så ja. Lå med andre og sånt. Men så hadde jeg også en fuckfriend før det her. Men jeg kjente jo etter hvert som at vi fortsatte, og liksom, vi var jo veldig mye sammen.
Så kjente jeg at det bare gjorde mer og mer og mer vondt for hver person han liksom lå med på fest, eller at han ikke valgte meg. Det var liksom så vondt at han ikke valgte meg. Han har jo meg hele tiden når han vil. Hvorfor velger han noen andre? Da liksom, jeg skjønte det ikke. Og altså hele den relasjonen der med liksom denne fuckfriend, det var jo liksom bare, vi var kjempeumodne liksom. Jeg har ikke noe imot, jeg har ikke noe, det ikke noen sure minner der i det hele tatt. Men jeg husker at jeg liksom sa ja til at, ja, ja, vi kan ligge med andre liksom, for det var jo første fuckfriend jeg hadde, og vi liksom, vi skrev jo nesten en pakt når vi tenkte på det. Vi ble jo enige om det før vi noen gang hadde hatt sex. Men altså, jeg kjente at jeg brydde meg så mye, og det gjorde så vondt inni meg, at liksom, hva er det jeg ikke gjør nok? Hva er det som ikke er bra nok med meg? Altså, man går jo rett i sånn offer. Da turte jeg heller ikke å si at jeg brydde meg, og jeg skulle jo bare sagt det med en gang, at sånn, jeg synes det er vondt, selv om jeg tror han skjønte det, fordi jeg ble jo lei meg, jeg ble jo sur, og liksom sånn, vi kranglet jo ofte om det. Men jeg turte ikke å si at, kan vi slutte liksom, kan vi bare være oss? Jeg turte det ikke. Og så, ja, ble det ferdig bare. Det var sånn, det var så vondt. Uansett om han, ja. Men det var min feil at jeg ikke sa noe, men ja. Hva tror du gjorde at du klarte å komme igjennom sorgen? Altså, når det var verst, så tror jeg bare, altså, på den tida også, så var jeg veldig sånn, nei, jeg bryr meg ikke, nei, jeg liker den ikke. Jeg visste jo ikke at jeg var ordentlig, eller sånn, innerst inne så visste jeg jo at jeg var kjempeforelsket. Men det var jo så fett på den tida, liksom, i tredje klasse videregående og tida etter der, og liksom bare gi faen i følelser. Det var jo så kult å bare kunne gjøre hva man ville, liksom bare, nei, vi bare ligger i et år i strekk og bor hos hverandre, liksom, men null stress, altså, faen. Så jeg tror det tok liksom, det tok veldig lang tid. Året etter så var jeg veldig likegyldig til alt. Alt bare var kjedelig, liksom, følte at livet mitt gikk på en autopilot. Jeg gjorde masse gøy, men jeg husket ingenting av det i løpet av, liksom, altså på slutten av året. Jeg husket ikke hva jeg hadde gjort. Ingenting hadde gitt inntrykk. Jeg hadde ikke følt. Jeg hadde bare gått. Dagene bare gikk, liksom. Jeg brukte mye tid med venner og familie, og også hos psykolog, hvor jeg forstod det litt mer. Jeg tenker, altså, jeg føler at når tiden gikk, så klarte jeg å se på det på en annen måte, for det gikk fra liksom være kjærlighetssorg på grunn av han, til å liksom forstå at jeg har blitt behandlet dårlig, til å så forstå at jeg er på et kjempedårlig psykisk sted akkurat nå. Jeg stoler ikke på meg selv, jeg liker ikke meg selv, jeg godtar ikke meg selv, jeg har blitt helt nedbrutt liksom, til å liksom begynne å jobbe opp igjen og gjøre ting som føles bra for meg, heller fokusere på meg. Så det som fikk meg gjennom var egentlig å tenke på meg selv, tror jeg. Og jeg tror liksom aldri jeg kommer til å komme helt over. Det var min ordentlig første kjærlighet, som er veldig dumt å si, fordi det er så jævlig teit, men jeg tror jeg aldri helt kommer til å komme over den følelsen, fordi det var liksom første gangen jeg elsket noen, og jeg kan sikkert endre mening om 5 år, liksom. Hvem vet, men uansett hvor lite han fortjener å høre at jeg sier det her, fordi det, det var så feil. Det var så jævlig feil menneske, men det var min første kjærlighet, liksom. Hva føler du at du kunne gjort bedre som en kjæreste for partneren din? Altså, siste relasjonen min, så kunne jeg ikke gjort en dritt annerledes, for jeg følte jeg gjorde alt for det mennesket, og jeg forandret meg for hva mennesket ville jeg skulle gjøre og være, og det eneste jeg, liksom, det oppriktige jeg mener jeg kunne gjort annerledes, var å stå for meg selv mer og gått fra han tidligere. Jeg vet ikke hva annet jeg skulle gjort. Jeg synes alt jeg gjorde, ja, jeg var umoden, ja, jeg visste ikke liksom hvordan jeg skulle reagere på ting og sånt, men alt det skjedde utifra følelser som jeg følte det der, liksom. Jeg vet faen ikke, jeg skulle ikke gjort noen ting annerledes, faktisk. Mens liksom han jeg var kjæreste med før det her, da kunne jeg jo gjort mye. Jeg kunne funnet ut av om jeg faktisk hadde følelser for han, og bli enig med meg selv lenge før jeg gjorde. Fordi at han var sammen med meg lenge, mens jeg egentlig ikke følte noe for han lenger, og det er veldig dårlig gjort av meg. Men jeg ville liksom være sikker,
Men jeg sa det heller aldri til han. Jeg var bare lei av han. Jeg var liksom bare... Jeg var ikke noe hyggelig med han I det hele tatt. Så det kunne jeg absolutt gjort tidligere. Jeg kommunisert bedre, liksom. Hvordan tør jeg å åpne opp for noe nytt etter å ha blitt såret? Jeg jobber fortsatt med det. Jeg vet ikke. Jeg tror man liksom bare må ikke tenke på det. Og så kommer det når det kommer. Jeg tror... Alt blir verre av å sitte og tenke og tenke og tenke, og når ting skal være rett og når ikke, liksom, bare la det komme når det kommer, og heller fokusere på deg selv, bruk tid med deg selv, gjør det du, liksom, gjør det som føles bra for deg, uten å liksom såre noen andre heftig, da. Fordi folk som sårer har ofte blitt såret før, først, liksom. Jeg ville bare egentlig tenkt, ikke stress med det. Det kommer når det kommer, og da det riktig, liksom. Hvis det føles riktig. Hadde jeg på å si. Hva hadde du gjort om du stadig møtte på eksen din på skolen eller jobb? Det har jo skjedd. Bare at det var liksom gjengen. Og jeg bare feiket det. Det var jo kjempevondt hver gang, men jeg måtte liksom bare prøve å feike det, og det var liksom personen ville alltid komme og ha en reaksjon fra meg I tillegg, så det gjorde jo ikke akkurat så veldig mye bedre, men jeg ville prøve noe unngått det. Det kan jo være noe bra med å se eksen din ofte, og noe bra med å ikke se han I det hele tatt. Det mye bra med å ikke se han I det hele tatt, men det kan være noe bra med å se han, liksom. Men jeg vet ikke. Hva hadde jeg gjort? Det jeg har gjort å møte opp og late som ingenting. Jeg ville jo ikke la det gå ut over vennene mine, liksom. Herregud, må de stå og tenke på når de kan invitere hvem av oss. Det kjempeteit, tenkte jeg. Jeg skulle egentlig bare hørt på meg selv og droppet dra, men når det skole og jobb, så det litt verre. Fordi det liksom levebrødet ditt, på en måte. Beste matrett for å midlertidig kurere kjærlighetssorg. Det var en ting som jeg synes jævlig godt nå, som jeg tror hadde hjulpet meg hvis jeg hadde hatt kjærlighetssorg, å spise disse samyang-nudlene med, altså, hvilken styrke du vil. Alle gode, men den carbonara jævlig god. Ta det, lage det med Philadelphia eller matfløte oppi, koke egg, og ha rice cakes, og pølsebiter, ost, bare alt, og bare spiser det. Det tror jeg hadde hjulpet. Og så jævlig, det mulig å slutte å elske noen du har elsket, eller blir man bare vant til å ikke være med dem lenger? Jeg vet ikke. Nå har ikke jeg elsket, jeg tror jeg bare elsket liksom ett menneske I hele mitt liv, av liksom relasjoner. Og jeg tror man bare blir vant til ikke være med dem mer. Eller så kanskje det å elske noen går over til at liksom forelskelsen ikke der, men du vil alltid liksom bry deg om menneske, og man vil ha et liksom, man vil ha et hjerte for menneske. Det vanskelig å si. Jeg tror det bare går over til å liksom være mer det at man bryr seg om hverandre. At man alltid liksom vil passe på mennesket, man vil liksom alltid ville gjort mer for det mennesket enn andre. Veldig fint spørsmål. Det veldig mange som spør oss om hvor lenge kjærlighetssorg varer, men liksom, jeg tror dere har skjønt nå at det kan være veldig forskjellig. Det kan være I noen uker, måneder eller flere år, og noen kommer man kanskje ikke over I det hele tatt. Det bare som en sorg da, at sorgen går aldri bort, men... Du bare lærer deg hvordan man skal leve med den etter dag etter dag og måned etter måned, liksom. Det så rart å ha sorg over et menneske som ikke død. Mennesket liksom ute I verden og gjør noe helt annet, liksom. Får seg ny partner, barn, hus, lager familie. Altså, hva faen? Det så rart at man går fra å elske noen og være liksom, se hverandre nakne til å bli ukjente. Til å møtes på butikken og være sånn, liksom, så vidt ikke si hei til hverandre. Så har man egentlig hatt et liv sammen. Før. Jeg synes bare alt dette med kjærlighet og kjærlighetssorg og alt kjempevanskelig. Jeg synes det ikke noe gøy I det hele tatt. Alt med, for meg nå, alt med kjærlighet og sånt, det blir liksom ikke noe lettere. Jeg prøver, men det bare føles det. Jeg har ikke jobbet nok med meg selv. Til å kunne skape nye relasjoner med andre. Jeg klarer ikke det, liksom. Uansett hvor mye jeg prøver, uansett hvor mye jeg vil. Så jeg tror liksom, jeg bare må la det gå, liksom. Og så kommer det når jeg klar. Da kommer alt, og alt skjer for en grunn. Så jævlig klisjé, Amalie. Så jævlig klisjé. Sitter og
Altså, sitter du og griner for kjærlighet? Har noen noen gang sett meg grine for kjærlighet? Tror du ikke det? Jeg tror jeg må si meg ferdig her. Jeg må bare få redigert den jævla videoen her, og lagt ut og holdt den på sitt sendt inn, sånn at jeg ikke angrer meg. Fordi, faen så mye følelser det ble her nå. Jeg, egentlig, dere vet jo at jeg hater å grine foran folk, og det liksom, åh, faen, men det føles så godt også, egentlig. Å gråte litt. Dette her en safe space. Om noen dømmer hva jeg sier her, eller om noen dømmer hva jeg føler her, så kan de faen meg bli satt i fengsel, altså. Det ulovlig å skulle dømme de følelsene som blir delt på den her. Dette skal bare være mitt safe place, og også deres, hvor dere kan dra og lytte og bare føle hva dere vil. Jeg tenker at det her får være det. Faen, altså. Dette ble følsomt. Men det fint. Jeg vet at jeg må bli flinkere til å tillate meg selv å vise følelser og føle på dem, og det liksom prosess for meg å bare godta meg selv og følelsene mine. Så tusen takk for at du var her med meg i dag og hørte på og følte på, og altså, takk for at du har sendt inn spørsmål til meg. Jeg setter skikkelig pris på det, og jeg føler vi knytter et, eller jeg ser jo ikke dere, men jeg føler at dere knytter et nytt bånd til meg gjennom den podcasten her. Så nei, dere vet, the drill, gjerne rate podcasten på Spotify, og så hører du også den her på YouTube visuelt, hvor du kan se tårene mine fysisk trille ned. Nei, vi snakkes neste tirsdag. Takk for at du hørte på. Ha det.